Hei hei, Jorunn her. Velkommen til kanalen min. Ja, i dag skal vi komme til dag 7. Jeg ikke helt sikker på hva jeg har lyst til å gjøre, men jeg vet jeg skal bruke noe maling. Så tenker jeg egentlig at jeg ser hvor fargene tar med henne i dag. Så kos dere masse. Så snur jeg kamera. Jeg starter det hele med Lemon. Det er Dina Wakely sin maling, akrylmaling. Og jeg har jo sagt mange ganger det at det er jo den første fargen du velger som på en måte setter standarden for hvor en side skal ende henne. Men det har liksom mye med egentlig på det andre fargevalget. Og det her har gikk jeg på cheddar, som er oransje. Fordi at jeg synes den er så fin i lemmen den gule. Og jeg liker liksom det jeg kan holde på med mens de enda er litt sånn halvvåt og bare blande sammen. Så det er sånn her jeg gjør, jeg bare sitter og tar på litt farge. Jeg prøvde å bruke penselen feil vei. Og så dreier jeg litt maling og sånn her, og jeg er overhovedet ikke redd for at fargene skal blende seg stygt, eller når vi tar det turkise eller med det oransje, for de blir veldig ofte brunt. Og sammenlig som når du blander inn den grønne der. For jeg tenker det at dette er det første laget, og det har egentlig ikke så veldig mye å si. Og her er tangerin, den som er litt annerledes, litt lysere oransje enn cheddar. Men det er liksom sånn her, og så tenker jeg at ok, det her ble ikke helt fint, men da går jeg inn med litt kvitt der. Og så tenkte jeg, men jeg vil jo også ha den fuchsia. Så da begynner jeg rett og slett bare å blende inn, og jeg har ikke ventet på at dette skulle tørke eller noe. Og så bruker jeg litt forskjellige teknikker for å få hvordan penselstrøkene blir. Og det er rett og slett bare å sitte og leke seg og ja, kose seg rett og slett. Og jeg liker så godt hvordan det på en måte bei. Og så fant jeg ut at jeg skulle ta og ramme det litt inn. Som en sånn første ramme, og så ser vi hvor det her går henne. Og så har jeg jo de her leketøyene mine, jeg vet ikke engang hva jeg hadde på det her, for å lage sirkler. Det ene er i kork, og det andre det aner jeg ikke hva jeg er for noe. Det er i hvert fall noe som jeg hadde noe på, kanskje bånd. Så lager jeg meg litt sirkler, har litt sirkler i sirklene. Så går jeg inn med et gammelt bankkort, eller det her flykortet, her SAS, der jeg var medlem der. Og så lager jeg bare litt striper her og der. Og det er liksom, nå jeg begynner liksom å bygge siden sånn skikkelig. Så tenkte jeg at jeg hadde lyst til å ha litt flere sirkler, og at jeg bruker den stabile ål. For først hadde jeg tenkt at jeg skulle bruke stabile ål, og kanskje gå inn med et eller annet der. Jeg går jo inn med noe annet, men ikke det jeg hadde tenkt da. Og her også lager jeg sirkler i sirkler, for jeg synes egentlig det er litt kult. Og det har ikke noe å si. Hadde jeg gått inn med hvit, så hadde jeg jo klart å dreie ut litt av det svarte, men jeg tenkte at nei, jeg vil ha svarte sirkler, og så kan jeg heller gå inn med litt hvit inni. Igjen, ingen tenking, bare hiver meg rundt, rett og slett. Og det her er jo den måten jeg elsker å lage art journal på, hvor jeg på en måte har en liten idé, og så bare gjør jeg de ideene som jeg kommer på. Mange ganger når jeg sitter med kortet, så gjør jeg jo sånne ting som jeg kommer på, men heldigvis har jeg ikke limt det fast, jeg kan ombestemme. Når jeg hopper med artjørning, så kan jeg ikke ombestemme. Eller jo, jeg kan gå inn med gesso. Men jeg kan ikke bruke gesso. Jeg skal ha de her kreative dagene. Jeg skal ha det kjapt og gale. Så da er det kjør på. Og blir du ikke fornøyd, så får det bare være. Fordi at jeg kan ikke sitte og holde på i timesvis. Så jeg har liksom suttet som mal at maks en time jeg kan sitte og holde på. Fordi at det skal redigeres, og så skal det legges på lyd og alt sånt. Men jeg storkoser meg. Nå har jeg letet frem masse elementer. Noen av de elementene her har jeg faktisk laget selv. Og det synes jeg er litt digg. I stedet for at man skal bruke masse penger på å kjøpe bøker som har elementer og alt sånt her, er det ikke litt kjekt å lage de elementene selv? Og det er mye man kan gjøre. Det eneste man trenger, det er litt silkepapir, litt bokpapir, litt mixmediapapir, og så kan du faktisk lage masse av de elementene som du vanligvis bruker penger på å kjøpe. Og det er jo litt kult å lage en artjørning med hjemmelaget elementer på. Og det er jo bare fantasien som setter en stopper på hva man kan lage for noe. Og det synes jeg er litt digg. Men
Ja, nei, jeg digger det. Og så er det liksom sånn at når man da, sånn som nå, det her er fremdeles bare et lag. Det er jo ikke det ferdige resultatet. Så akkurat nå så ser det jo veldig kaotisk ut. Nå når jeg stempler med den her oppå der, så jeg har lagt en akrylkloss under, fordi at den der skien, den er veldig sånn bonglat. Det er veldig vanskelig å få gode stempel på den. Men på en artig ordning så spiller det egentlig ikke noen rolle, fordi at det skal ikke være perfekte trøkk. Og uansett hvis det er noe som mangler litt, så er det bare faktisk å gå inn med påska, så kan du fikse det selv. Jeg har sett at det er veldig mange som bruker baksiden på en pensel for å påføre litt sirkler og litt sånn her. Jeg vet ikke helt hva jeg synes om det da. Jeg fant en som var litt mindre, men nei. Jeg blir nok fortsatt å bruke påska, men da jeg først hadde begynt, så tenkte jeg, og det fremdeles er litt vått på siden, så drit i. Kjør på, så får du bare sitte der og knote litt. Det gikk nå da til slutt. Jeg er glad jeg kan speede opp. For det ble litt knoting. Så jeg går inn liksom med kvit maling, og så går jeg inn med litt sort maling på der det var litt kvitt og sånt. Og så gikk faktisk bedre med den svarte enn jeg gjorde med den kvite, av en eller merkelig årsak. Men det liksom, ja. Og rundt det ene elementen her som jeg har klept ut da, ifra, det faktisk silkepapir, som jeg både har hatt washi tape og maling og stempel og masse annet. Når jeg har limt det fast da, så går jeg inn med litt svart maling rundt, bare for å få fremhevet det ekstra mye. Men jeg ville ikke dekke absolutt alt av det bokpapiret, for jeg synes egentlig det er litt kult med bokpapir liksom i bakgrunnen til en art journal. Og så går jeg inn med svart her. Men her kunne jeg også like så godt gått inn med hvit. Så det er liksom det å bruke forskjellige farger for å fremheve ting. Det er liksom den sorte og den hvite, og du kan sikkert også gå inn med andre farger. Så, men det er liksom sånn. Så går jeg inn med litt regn påska. Lager litt sirkler her og der, og går inn med denne fineliner min. For jeg synes det er så kult når man kan skrive med det. Og det var liksom sånne ting som jeg sett og Dino Wakely og andre gjør. Og det er litt kult med de siste finishene. Lage litt dabbemerker med fingrene, med kvitmaling. Bruk opp de restene. Ja, det er herlig. Jeg skal forresten ha kurs. Og da blir det med elementlaging og hvordan vi bruker de elementene på en art journal. Eller to. Påmelding er å sende meg melding. Jeg skal ta og legge all informasjon her. Men absolutt all informasjon om alle mine kurs som vil komme fremover blir lagt på min kreative side som heter Jorunn Andreassen Art. Da var jeg kommet til mål. Ordene mine i dag. She who sees a thought harvest a destiny. Surrender to what is. Let go of what was. Have a faith in what will be. You cannot stop the waves, but you can learn to surf. If you want to conquer the anxiety of life, live in a moment, live in the breath. In the breath. Det var det jeg hadde i dag. Kos dere, ha en nydelig dag. Gjør masse godt. Så snakkes vi i morgen. Ha det!